Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. Hanoi. I dag det mot. Hallon Bay. På en sånn en og en halv dags værmelding ser det ikke bra ut da. Men etter sånn som jeg skjønte, så trenger vi til å regne her eller sånn, for det har vært. I just wonder, do you know how to say cheers in Vietnam by our way? No. I show you. We just consider this vodka. In Vietnam, we all talk like no drunk, welcome back home. So hopefully today with happy hour, we get drunk together home. So instead we say 1, 2, 3. You know how to say 1, 3 in Vietnam? Boat, hai, ba, and yo, instead of cheers. Yo. Yeah. Boat, hai, ba, yo, cheers. Om at de ikke var fornøyde med alle papirer som var sendt inn. Vi må ha mer. Så jeg har ny time på fredag morgen. Vi reiser jo til Bangkok på fredag etter i dag. Det er slitsomt. Fryktelig slitsomt. Det blir bare trist. Så, men nå skal vi nyte i hvert fall i en dag på båt, og så får vi ta opp igjen på fredag vi skal møte. I'll be your light, I'll keep you from darkness. Even when the sun don't shine, even when the sun don't shine. Give me your strength and show me your weakness. Cause we're in this together now. You and me together now. Ja, men da har vi jo funnet lugaren vår. Og vi har fått vindu. Det er jo fint. Plutselig så kan det bli sol. Det vet man ingenting om. Så velkommen til Ha Long Bay. Men det ser ut som det kanskje letter litt grann da. Så det hadde vært fint om det bare stoppet å regne om ikke annet da.
Har vi stått opp fra på båten. Og jeg føler meg veldig dårlig i dag. Jeg har spist et annet i Hanoi, tenker jeg. Jeg har fått i meg noen bakterier som jeg ikke burde fått det med. Så natta i natt, den var akutt på do. Så nå har jeg fått noen medisin, så jeg minner ikke annet hva jeg er for noe. Noen gule, flotte, fine tabletter. Så hvis dere skal hjelpe på bakterier. Nå skal vi spise, og så håper jeg at det gir seg før vi skal på 50 mers busstur tilbake igjen til Hanoi. Good morning, Vietnam! Det var jo egentlig meningen at jeg skulle si good morning, Vietnam. Nå var vi på ambassaden, og de var jo ikke fornøyde, og de tok ikke papirene til annen, så problemet var at de var ikke oversatt til engelsk. Så nå er vi nødt til å reise tilbake til Laos. Så må vi få tak i hennes papirer for å oversatte til engelsk, og reise tilbake igjen til Hanoi. Da sitter vi på en veldig liten og koselig flyplass utenfor Hanoi. Hanoi har jo en befolkning på rundt 7,5 millioner i området rundt Hanoi. Og de har en like stor flyplass som Torp. Så det tok ca. 5 minutter å komme seg gjennom sikkerhetskontrollen og passkontrollen. Og nå reiser vi ca. 1 time og 10 minutter fra Hanoi til Vientiane, som er da hovedstaden i Laos. Og så tar vi buss derfra og ned til Savannakket. Så vil vi håpe at vi får finne alle papirene som trengs, og få oversatt dem til engelsk, og så returnere til Hanoi. Og håpe at ambassaden endelig blir fornøyd, slik at vi får komme til oss til Bangkok og Pattaya. I hvert fall et par dager før vi reiser hjem. Og alle gleder seg.